Ja, folkens. God morgen. Klokken er nå 08:40, og jeg er ferdig på skolen. Jeg har levert bøker, og nå er jeg hjem igjen. Jeg har glemt skapkoden min, så jeg måtte bryte opp skapet mitt da. Det var litt kjipt. Ok, nå skal jeg hjem. Den her skal jeg kose meg med nå. Eller bakkatter. Nei, det har vi ikke mye respons å få. De sover dem. Se så søte de er. Nå skal jeg hamre med den der. Oi! Jeg har spist for den middag. Nå spiller jeg FIFA. Jeg må gasse litt. Kommer bilen mot seg, bare buff. Jeg ser som Joakim på første gang. Ja, Joakim. Nei, det var ikke bra. Det var jævlig gøy. Shoutout til Sondre og Paps! Jeg tror det ble jævlig bra shot, ass. Men ja. Nå er tiden inne. Det er på tide. Å pante. Flaskene mine. Alle Mountain Dew-flaskene mine. Alle Red Bull-boksene mine som jeg har spart på gjennom alle disse årene. De må gå. Hei, men da gutta, nå har vi kommet oss til Sandefjord. Hva faen er vi? Sandefjord? Sandefjord, bra sak. Ja, vi skal i hvert fall nå ned til Mekkeren og spise litt mat, chille litt, og så møte på to andre gutter. Så, ok, la oss spise litt mat. Skal vi ta så vi tar oss snurrer til Mekkeren. Oi! Så enkelt er det å spinne. For Andreas hem, det funker å spinne. Men, nå sitter vi her. Jeg har fått bestilt meg to doble cheeseburger. Og du har en cheese, ja, og du har... cheese. Du har bestilt tre, to cheese. Og du spiste i stad, gjorde du ikke? Nei, jeg spiste i sted. Vi har egentlig alt vært på Mac'eren, så vi spiste akkurat. Ah, dumming. Ja, nå har du vært planlagt. Ja. What's up? Hei, Sidney! Hallo, du sa du ville være med i vloggen. Du kan plugge Instagrammen din. Jeg vet hva jeg drikker. Ja, det er telefonen min! Vent da, jeg kan... Vent, jeg fikk ikke grisen. Vent, jeg kan sette... Åja!
Det er meg, følg meg. Henning, du blir brukt selv. Henning, følg meg! Nå må jeg logge ut, hva skjer på kust? Dere husker å følge meg på bloggen min etter Malta, og så sjekker du ut med Fredrik. Brykken, undersjekk. Brykken, undersjekk. Henning er der. Du skal følge fingeren min.